Menn har generelt sett vært noe dårlig å gå til lege for årlig helsekontroll. Til forskjell fra kvinner som da har hatt kontakt med helsevesenet via barselperioden og diverse screeningprogrammer, har menn oftest unnlatt å gå til legen. Det har kanskje også med den tradisjonelle mannsrollen å gjøre. Det er da viktig at menn går til en årlig helsesjekk og får diskutert helsen sin. Det gjelder ikke bare livsstil, det gjelder også arvelige sykdommer, for eksempel forhøyet kolesterol eller hjertekarsykdommer og en god del andre sykdommer. Og selvfølgelig gjelder det også forskjellige kreftsykdommer. Blant disse må man også da nevne prostatakreft, som jo er en dødelig sykdom og rammer mange menn.